Hallo, velkommen til Damenlig. Vi skal dager har fått en oppdatering til 1,2,5 og 1,3. Og de lovte egentlig at 1,2,4 skulle være det siste oppdateringen før 1,3. Ja, vi kan vel bare begynne med oppdateringen, ikke sant, Martin? Ja. Først og alt, vi går til Flesene. Det er da Edda en skift, nei, skift som sånn skift. Ja, sånn som i kistene. Ikke sant, Martin? Mm. Ja, Martin illustrerer det for dere nå. Yeah. Ja. Har du gjort det? Ja. Ja, og da kan vi komme inn til en av de... Kom inn, Martin! Ja. Ja. Har du noen gang tenkt å tenne på en TNT, og det har gått ganske lang tid, sånn som dette brenner, og så går det på? Det er nå fjernet. Og da, siden vi ikke vil sprenge det andre, så skal vi ta det med dette. Bare med en gang, det er ikke noe brann i det hele tatt. Hvis du vil se det en gang til, så gjør jeg det en gang til, for det var ganske morsomt. Men... Hvorfor? Men da må vi bare sette igjen her, og så skal vi få en ny TNT, kanskje. Sånn. Martin, stå her, så du får mest mulig siden av bomben. Ja vel, og da synes jeg vi bare begynner, ja. Det er, ikke, det er liksom først som om du bare ødelagte blokken under TNT-en, så skal du lande den med en gang. Ja vel, og da går vi ut. Ja, hva har skjedd her? Hva er det for noe? Det er som er spørsmålet. Ja. Og så ny, kanskje, bøgg. Steinbøgg, jeg vet ikke. Det kommer store områder med uten grass. Det er også kommet opp i fjellene her. Jeg vet ikke om dette er en bøgg eller en Edda ting, men det er mest sannsynlig en bøgg. Da tar vi turen ned til TNT. Dere lurer sikkert hvorfor vi enda en gang har TNT rundt her. Og det er ikke fordi vi er så... Vi er ikke liksom... Oi! Martin skal filme nå. Det er at forrige gang så tok vi og lagde det samme, men da sa vi at den hvite klubben var removed, men det var ikke bare for single player, ikke multiplayer. Så nå skal vi gjøre det igjen, for nå er vi removed for multiplayer også, og da skal vi håpe at Martin... Og da får vi litt denne her også, da. Så ja, da bare ser vi en uttrykk. Ja, takk for at du står på dagen med en ny oppdatering, Martin. Kan vel avslutte en fin ting? Kan ikke du gå inn her da? Martin, kom hit! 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 Dette er her! Hvorfor kommer du ikke? Du ser det her? Vent!